Dette innlegget har fått tittelen «Å ha mammas stemme med på fest». Og det er altså samme titel som den artikkelen som jeg har fått publisert, og som jeg skal presentere innholdet i. Ja. Og når dere skal på fest, så er kanskje ikke mammas stemme det dere er mest opptatt av å ha med. Derimot så tenker jeg at dere er mer opptatt av å huske å ta med diverse ting, som veska med penskoene, posen med noen øl, eller en flaske vin, eller til og med begge deler, leppestiften, en ekstra tynn strømpebukse, og så videre. Så titelen her er selvsagt spissa. Det å ha med seg en stemme. Men det, altså, den er poengtert, satt på spissen. Men den symboliserer egentlig den fornuftsstemmen som vi har med oss, typ i bakhodet. Altså den stemmen eller de tankene som forfølger oss i ulike situasjoner, både som ungdom og som voksen. For eksempel de gangene man tenker eller spør, hva hadde hun mamma eller pappa sagt nå, hvis de hadde sett meg? Eller til og med, det er nå enda godt om mamma ikke ser meg nå. Er dette en følelse som er kjent? Selv så tar jeg meg av og til en sigarett på fest. Og enda, selv om jeg er godt over 50, så forfølger farsan sin stemme meg. Trude, hva er det du gjør? Og denne fornuftsstemmen, den har dere sikkert opplevd, også i situasjoner der det er alkohol, festing, drikking. Artikkelen ble altså publisert i et tidsskrift som heter Tidsskrift for ungdomsforskning i februar i år. Og det er basert på et fordypningsarbeid, jeg kaller det for et dypdykk av og til, som jeg gjorde i lag med sosiolog Øystein Henriksen, som jobber ved Nord Universitet og har en delstilling hos oss på Korus Nord. Og videre så blir jeg kanskje å si at min artikkel og mitt arbeid, og det er litt fordi at jeg startet ut alene, gjorde datainnsamlingen alene, og han Øystein kom med etter hvert som veileder og medforfatter. Så jeg håper og vet at han tilgir meg for at jeg snakker om min artikkel. Jeg har delt innlegg i tre deler. Jeg har jo fått ganske god tid, synes jeg. Det er sjelden jeg får lov å snakke en hel time. Det er litt skummelt. Men først vil jeg si noe om bakteppet til temaet i artikkelen. Og da vil jeg presentere noen kvantitative resultater som forteller noe om rusbildet, det generelle rusbildet blant ungdom. Og så er temaet i artikkelen, som jeg skal bruke mest tid på, i den fasen der ungdom begynner å bruke alkohol, mer eller mindre, hvordan påvirkes de da av sine foreldre og av sine venner? Det var det jeg ville utforske. Og jeg gjorde jo da gjennom kvalitative intervjuer, som jeg kommer tilbake til. Fordi når man jobber mye med statistikk, som jeg gjør, jeg jobber mye med ungdata, så undrer jeg meg hva er ungdommene sine fortellinger om både påvirkning, hvorfor de begynner å drikke, hvordan opplever de det selv. Og i forlengelsen av forrige innlegg så kan man si at jeg jakta egentlig på meningen, altså den meningen ungdom skaper rundt sine drikkesituasjoner. Hvordan er det de begrunner og forstår det selv, og spesielt da knyttet til påvirkning. Ja, og til slutt så vil jeg dvele litt med den kommunikasjon og samhandlingen som er mellom foreldre og tenåringer når det gjelder alkoholbruk. Så der vil jeg stille noen spørsmål og problematisere litt.
det generelle rusbildet blant ungdom i dag. Og da går jeg altså til ungdata og alkoholbruk. Og så har jeg med tall Norge samlet, altså årets ungdatarapport. Det er jo en samling av tall fra alle kommuner og alle fylkeskommuner. Med fokus på ungdom, altså i ungdomstrinnet, ungdomsskolen eller videregående skole. Så jeg vil se på Nordland fylke og vise noen tall fra også Narvik videregående. For det er nemlig sånn at Narvik kommune og Nordland fylkeskommune, de har gjennomført ungdata tre ganger. Første gang i 2013, så i 2017 og så i 2019. Nei, 2016, den gang nummer to. Og nå snakker jeg som om alle kjenner ungdata. Det er jo ikke helt sikkert da. Men det, for de som ikke kjenner ungdata, så er det et verktøy i folkehelsearbeidet som måler ulike levekår og helsetilstand blant ungdommer. Som jeg sa, på ungdomstrinnet eller videregående. Og etter hvert nå så har vi fått noe som heter Ungdata Junior for elever på mellomtrinnet, 5. til 7. Men i Nord-Norge så er det bare 4 kommuner som har gjort Ungdata Junior. Og det er for så vidt jeg kan nevne det. Jeg vet at Tromsø er her i salen, og de har gjennomført Ungdata Junior. Sør-Varanger og Meløy og Rana i år, de to siste. Så det er på en måte ferske tall jeg har med meg. Denne figuren viser da alkoholbruk blant ungdom, fordelt etter klassetrinn. Og som dere ser, håper dere ser dere også der bak, dere har noen skjermer på siden. Men altså blått er gutter, og oransje er jenter. Og det her er andelen unge som rapporterer og har blitt tydelig beruset minst en gang siste år. Og som dere ser, det jeg var mest overrasket når jeg begynte å jobbe med ungdata, det var jo at jenten, dere ser 8., 9., 10., VG1, VG2, VG3, så både blant altså elevene på 10. trinn, så er det faktisk 25% av jentene som har vært tydelig beruset, mot 23% av guttene. Og tilsvarende VG1, 45% gutter mot 47%. Så det er altså flere unge jenter som rapporterer å være tydelig beruset. Men så jevner det seg opp, jevner det seg ut i VG3, der er det nærmere 80% begge kjønn. Noe som også tilsvarer andelen i, altså, som har vært tydelig beruset i voksenbefolkningen. Så allerede på VG3 så har de på en måte tilpasset seg den voksne normen. Og noen av dem det drikkemønstre de vil ha senere. Nå er det jo, dere har sikkert hørt mye om generasjon, prestasjon, generasjon perfekt, skikkelighetskulturen blant ungdom i dag. Og da er det viktig å si, ja, det stemmer at andelen unge som ruser seg, eller alkoholbruken blant ungdom i dag, er mye lavere enn den var frem til 2000-tallet. På ungdomsskolen særlig da. Så det har frem til 2015 har det vært en nedadgående trend. For eksempel i rundt 2000 så var det 45% av ungdom på ungdomstrinnet som rapporterte å ha vært tydelig beruset minst en gang siste år. Og det gjennomsnittet er i dag 12%. Så altså en ganske tydelig nedgang. Men de siste årene så viser ungdata at denne trenden, det slutter å gå ned. Det har flata ut.
Og faktisk så har det skikkelighetsbildet begynt å sprekke opp. Det rapporteres om litt høyere andel unge som knyttet til voldsepisoder. Og når det gjelder cannabis, så er det en tydelig økning, men særlig da blant elever på videregående, og særlig gutter. Men nå skal jeg nå ikke snakke om andre rusmidler. Det er alkohol som er i fokus. Dette er en fylkesvis fordeling, også fra årets ungdatarapport. Og det er jo, jeg glemte å si det, men det er altså NOVA, Norsk forskningsinstitutt for oppvekst, velferd og aldring, som er våre samarbeidspartner i ungdatarbeidet. Jeg ser jo, det er jo bra mange her som kjenner ungdata, det er jeg sikker på. Men det denne viser, den fylkesvise, det her er bare elever på ungdomstrinnet. Etter, andelen som har vært tydelig beruset etter fylket. Og her ser dere at Nordland ligger der på 17% i lag med Trøndelag. Og Vestland, det store nye Vestlandsfylket, det ligger på 9%. Så vi ligger da ganske høyt i Nordland-fylket. Og når jeg sa at vi har gjennomført tre ganger, så er det jo nettopp for å se tidsutviklingen, tidstrend. Og den følger den norske trend, at det har gått ned, men så sluttet å gå ned de siste årene. Så en mer regional oversikt. Er det noen fra Ballangen kommune her? Ja. Og det er ikke for å være ekkel at jeg tar det med, men det er jo kommuner i vår region, og kommuner som har gjennomført ungdata nylig. Dette er fortsatt, US står for ungdomstrinnet. Og det er fortsatt samme spørsmål, andelen unge som har vært tydelig beruset siste år. Og der kan dere se at Norge ligger på grønt med 12%, som jeg nevnte i sted. Og Narvik ligger faktisk under med 11%. Og så 35% i Ballangen, Vefsen, Rana 17%. Og snittet for kommunene i Nordland er 15%. Altså, det er en betydelig variasjon. Men så er det jo viktig å si at i Ballangen så var det 79 elever på ungdomstrinnet som gjennomførte, med en svarprosent på 82. I Narvik kommune så var det samlet på ungdomstrinnet 542 elever, med en svarprosent på 89. Og det er klart at i et lite utvalg så vil en negativ eller positiv trend gi veldig store utslag. Altså hvis det er 6 eller 8 eller 10 elever på skolen, og kanskje på ett klassetrinn, så vises det veldig på statistikken her. Men nå er det også å si, jeg var og presenterte tall i Ballangen kommune i juni, når de her tallene var helt fersk, og det var faktisk flere ting, ensomhet, psykiske plager og så videre, som utmerket seg. Litt negativt da. For Narvik kommune så ser det jo bra ut, og det har også gått ned alkoholbruken blant ungdom på ungdomstrinnet. På 8. trinn så er tallet i 2019 5%, i 9. 9% og i 10. 18%. Så 18 er jo kanskje ganske høyt da. Ja. Så, her skal jeg ikke bruke mye tid på, men det her er tall kun Narvik kommune. Og så er lyseblått 8., og så kommer 9., 10., VG1, VG2, VG3. I såkalt klassetrinnsfordeling for alle elever i Narvik kommune, både på ungdomstrinn og videregående. Og så er det hyppighet. Altså, spørsmålet hender det at du drikker noen form for alkohol, og så kommer det liksom aldri, av og til. Og nok så jevnt, 1-3 ganger i måneden. Og der ligger det på 5% blant elevene på 10. Og så kommer det 18% blant elevene på VG1.
34 og 45. Og hver uke så har vi ganske høy på VG1 med 9%, men ganske lav på ungdomstrinnet. Så en siste bilde på fra Ungdata, og det er bare videregående, altså Nordland fylke, de ulike videregående skolen. Og der er det også laget et gjennomsnitt for alle på 65, hvis man slår sammen hele materialet. Og også der er det 500, i Narvik videregående 536 elever. Hele materialet er 4000 elever som har deltatt i Nordland fylke. Og dere kan, det som er interessant er jo at det er sånn variasjon. Fortsatt andelen som har svart minst en gang siste år, har de drukket seg tydelig beruset. Og der ligger Narvik på 58%, og Norgesnittet er også 58. Men dere ser på de fleste videregående skolen, så ligger man altså høyere enn gjennomsnittet for samme aldersgruppe i Norge. Ja, og grunnen til jeg vil snakke litt om Ungdata, det er ikke bare fordi at det er det jeg gjør oftest, og det vet jeg kan, men det er fordi å vise at dette er jo liksom kvantitative altså spørsmål som gir oss harde data. Og så er det noen tilleggsspørsmål i Ungdata som mange kommuner velger, og det er blant annet i forhold til alkohol, da, alkoholbruk. I hvor stor grad er det viktig for deg, spør man ungdommene, å rette seg etter foreldre eller venner sine holdninger, verdier og meninger når det gjelder rusbruk, rusmidler? Det er et sånt tilleggsspørsmål. Og for de som rapporterer at de drikker, så kan man spørre, gjør du det her hovedsakelig fordi vennene dine gjør det? Blir du oppfordret av andre unge til å drikke? Og føler du deg presset til å drikke? Det er et annet sånn tilleggsspørsmål. Og et tredje. Vil det å drikke seg full øke statusen din i vennemiljøet? Og det er eksempler på sånne spørsmål der jeg egentlig ønsker å vite litt mer. Og til det siste, det med å øke statusen, så viser årets ungdatarapport at både på ungdomstrinnet og på videregående, så har det vært en økning i andelen av ungdommene som mener at det å drikke seg full øker statusen i vennemiljøet. Ja, så altså titelen har jeg nevnt, men det jeg var ute etter, det er hvordan ungdommene opplever påvirkninger knyttet til alkohol. Hvordan påvirkes de av foreldrene og av sine venner? Og det jeg ville, det var å finne på en måte fortellingen til de ungdommene. Hva som foregår i påvirkningsprosessen. Jeg er opptatt av kommunikasjon mellom foreldre og ungdom, knyttet til dette spørsmålet. Også jakter etter mønster i påvirkningsprosessen. Er dere med? Bra. Det jeg gjorde konkret, det var å ha fokusgruppeintervju. Og totalt så snakket jeg med 18 elever på videregående VG1 og VG2. Og spørsmålene jeg stilte. Snakker du dere om alkohol og alkoholbruk hjemme? Og hvordan foregår det her? Hva forteller du hjemme fra ulike fester eller drikkesituasjoner? Og hvordan møter foreldrene dine det du forteller? Lytter du til dine foreldres råd og meninger? Hvorfor begynte du å drikke? Hvordan snakker du dere
med egne venner i forhold til alkohol og drikking. Altså jeg var på jakt om etter deres måte å ja, å snakke om alkohol. Om det var kult og om det var ja, prøvde å få frem de forventningene de trodde andre venner hadde. Og hva foregår i forkant av en fest, i forhold til invitasjoner, avtaler om å drikke eller ikke? Er det på gjennom Facebook? Eller foregår det direkte? Hvordan snakkes det på skolen? Og så var jeg selvfølgelig opptatt av drikkepress, om de opplevde det eller ikke. Så jeg samlet på fortellinger og prøvde å finne ulike mønster. Og så kan man jo si, er det ikke litt rart å studere påvirkning i en gruppe der det foregår påvirkning? Og det er selvfølgelig et metodeproblem som jeg problematiserer litt i den artikkelen nå da. Men jeg prøvde jo å fordele ordet på en måte. Det er bestandig noen som er mer snakkesalig selvfølgelig. Og jeg prøvde å utfordre de som var mest stille, spørre om de var enige. Så det foregikk en samtale og litt diskusjon. Og så i hvert fall var jeg nå bevisst på det her med påvirkningen internt der og da. Men det jeg helt klart fikk ut, det var nyanser i de her spørsmålene. For de var slett ikke enige. Og de var, ja, jeg opplevde de som ganske ærlige. Og det var flotte ungdommer som jeg fikk enkelt i tale da. Og de fleste av dem hadde gjort erfaringer på fest, altså med alkohol, på dette tidspunktet. Så jeg hadde til sammen 4 fokusgrupper, og kjønnsfordelingen var også ganske lik. Det var både elever fra studiespesialiserende og fra yrkesfag, 2 ulike yrkesfagsretninger. Ja, og nå kommer det ganske mange sitater. For det, altså det jeg presenterer nå er jo egentlig mine resultater, som var ungdommene sine fortellinger. Og for hvert sitat så har jeg letet etter stikkord, nøkkelord, som er liksom det typiske ved de. For det jeg gjorde etter de her intervjuene som varte i over 1 time, så hadde jeg masse fortellinger. Og så prøvde jeg å kategorisere og systematisere de her funnene etter noe, det jeg mente utmerket seg. Ja, så dette er eksempler på utsagn som knytter seg til påvirkning fra foreldre og kommunikasjon med foreldre. Og så vil jeg etterpå kommer med en del sitater som er utsagn som er mer knyttet til opplevelsen av påvirkning til venner, eller fra venner, imellom venner. Så kommer jeg til å lese opp en del, og så ser dere det bak. Vi har ikke snakket så mye om alkohol, og jeg forteller kun litt når de spør hva som skjer på fest og sånn. Jeg tror egentlig hverken mamma eller pappa vil vite så mye, så lenge ting går bra. De skjønner nok likevel at av og til er drikking der jeg er i helgene, sier han Johan. Og nå har jeg selvfølgelig fiktive navn. Jeg har jo anonymisert de her dataene. Så det er fiktive navn på alle sitatene. Ja, vi har snakket mye om det. Jeg har strenge regler å forholde meg til. De forventer at jeg er ansvarsfull og forsiktig og holder de avtalene vi har. Siden de skjønner at jeg drikker noen ganger, så vil de ha en åpen dialog om dette. Derfor drikker jeg alltid det jeg tåler på fest og ikke mer enn det. Jeg blir mer ærlig med dem og har ingen problem å ringe hvis jeg føler for det, sier hun Caroline.
Og det jeg mener stikkordene her åpenhet i forhold til det å holde tilbake informasjon overfor foreldrene. Men også ærlighet og gjensidig tillit. Jeg opplevde egentlig at ungdommene var forbausende ærlige. Og så må jeg jo si at jeg er jo mamma selv til 3 og bonusmamma til 2. Så jeg hadde jo egentlig vært igjennom denne fasen. Jeg har jo voksne barn nå da. Men jeg har brukt jo mine egne erfaringer også. Det lå jo i hele forforståelsen av problemstillingen. Ja, vi har snakket om alkohol. De forventer at jeg er ansvarlig og ikke drikker før jeg blir 18 år. De forventer at jeg ringer hjem til dem eller til tanten min. Jeg merket det ikke i starten, men jeg tenker på det de sier til meg, og har det på en måte med meg når jeg er på fest. Sier hun Kristine. Hun visste godt hva foreldrene forventet, og hvilken grense som var. Og hun hadde heller ikke noe problem med å ringe hjem eller søke hjelp. Og det forbauset meg jo litt. Det var flere som egentlig hadde en veldig sånn åpen, fri avtale med at hvis du blir for full, så kommer vi å hente deg. Altså, den form for grensesetning. Altså, hvis du blir for full, må du bare ringe. Eller hvis noen av vennene dine blir det, eller et eller annet. Så er vi der, hadde foreldrene tydelig gitt uttrykk for. Pappa sier at han forstår at det drikkes på fest. På en måte gir han meg lov til å gjøre det, men sier at jeg må ta vare på meg selv. Hvis jeg har vært for lenge ute en kveld, så forteller jeg en del. I hvert fall hvor vi har vært og hvem som var der. Jeg tror de som har foreldre som er veldig strenge, som de ikke kan fortelle noe til, det er de som er mest ivrige på feste. De voksne skjønner at vi får tak i alkohol, men vi forteller ikke til dem hvem som kjøper til oss. Det er jo et lovbrudd, sier han Petter. Så det han problematiserer er jo det å ha strenge grenser i forhold til en viss grad av frihet, og det å få bestemme litt selv. Altså, også der ligger det noe gjensidig tillit. Men han hadde åpenbart gjort seg noen erfaringer at de som har veldig strenge foreldre, de er mest ivrige. Også når han snakket om det her med det med at noen har kjøpt alkohol til noen som er mindreårig, så er de opptatt av selve det kjøpet, men ikke av at det er jo egentlig ikke lov å drikke heller de varene som noen har kjøpt. Men når jeg forfølte det med langing, altså, så viste det seg at de var veldig forsiktige. Så de var og så spurte jeg, har det... Kjenner dere til noen episoder der noen har blitt tatt? Eller? Og da var det i hvert fall en som hadde opplevd det. Også, altså at politiet hadde vært og snakket med noen som var mistenkt for å kjøpe til mindreårig. Hvorpå de selvfølgelig ble enda mer forsiktige. Så sånne ting ryktes jo fort. Hadde tydelig en sånn veldig preventiv effekt. I det gjenget i hvert fall. Mamma sier det er bedre at hun vet hva jeg drikker på fest. Så hun har kjøpt alkohol til meg et par ganger. Det er ikke så ofte, men et par ganger har hun kjøpt 3-4 flasker med vikingfjord. Altså rusbrus. Ikke sprit til meg. Jeg synes det er helt greit. Jeg blir veldig opptatt av å ikke bryte tilliten hennes.
Etter en episode for en tid tilbake, da jeg brøt en avtale, tok det lang tid å bygge opp tilliten til henne igjen. Og en lang periode fikk jeg nesten ikke lov til noen ting. Nå har jeg lyst til å vise henne at hun kan stole på meg, forteller Kari. Og dette mener jeg handler om tillit, tillitsbrudd, det å gjøre og holde avtaler, og også det med foreldrelanging. Her jenta, hun var den eneste som fortalte noe om husarrest, som egentlig kanskje er noe som er litt borte, men hun hadde rett og slett brutt en grense. Altså, hun hadde kommet full hjem, og såpass tydelig tror jeg at det var veldig strengt regime. Så det var litt sånn, ok, det er faktisk fortsatt foreldre som kjører den linja da. Men hun hadde også fått en mulighet til å komme seg ut av det. Hvis hun var grei, og da hun gjorde nye avtaler med mora, så fikk hun liksom gradvis økt frihet igjen. Og i arbeidet med denne artikkelen, så leste jeg jo en del sosiologisk litteratur, og også en del annen forskning på dette området. Og da er det flere danske forskere som problematiserer det rundt tillit og gjensidig tillit mellom ungdom og foreldre. Nettopp det her hun, Kari, snakker om. De mener at tillit er en ressurs som ungdommene ikke ønsker å tulle med. De vet at de gjennom nøye regulering av egen atferd, så kan de både utnytte og opprettholde den tilliten som foreldrene gir. Så det foregår en slags forhandling innenfor dette. Altså man forteller kanskje det man synes egner seg for foreldrene sine ører, men på en måte som gjør at de opprettholder tilliten. En slags forhandlingsrom. Og hvis det da blir et brudd, så vet de tillitsbrudd som de har forårsaket, så må de på en måte justere adferden. Så det er i hvert fall en ressurs, det at foreldrene på en måte gir tillit. Og det synes jeg er interessant, og egentlig stemmer godt med det jeg så. Så sier han Simen da, jeg skuffer heller vennene mine enn om mamma og han pappa når det gjelder drikking. Kanskje blir jeg alltid å lytte til foreldrene mine, også når jeg blir voksen og flytter hjemmefra. At en ikke skulle la seg styre av venner, det forsto jeg etter å ha drukket litt for mye et par ganger den første høsten på videregående. Det er jo ikke så innmari artig å bli så full likevel, sier han da. Og det som er typisk her, det er å lytte, og i hvert fall han problematiserer det å lytte til foreldrene sine forventninger og grenser, vis-à-vis det å la seg styre av vennene. Altså det drikkepresset som eventuelt er der. Og så som dere så fra ungdatatallene, så den første høsten på videregående, det lærte jeg, eller det, jeg visste det litt, men jeg fikk veldig bekreftet at den første høsten på videregående, da, de som ikke har begynt å drikke før det, så er det veldig, veldig mange som begynner da. Og gjerne knyttet til den første skolefesten på høsten på videregående. Der det spilles opp veldig eksplisitt forventninger, både hva du skal ha på deg, og hva du skal drikke, om du skal drikke eller ikke. Så da tror jeg at veldig mange står i det der krysspresset. I forhold til forventninger fra venner, og de vet godt hva foreldrene mener. Og mange har nok dette temaet veldig sånn oppe hjemme også. Kanskje ikke alle, men en god del av de jeg snakket med hadde temaet var aktualisert. Og kanskje nettopp gjennom de der hendelsene, første festene på videregående. Og det er jo ikke tvil om at veldig mange... Det her er sosiale spillet som foregår rundt alkohol- og drikkesituasjoner. Det handler jo også om å bli kjent med nye folk, altså få seg nye venner.
Og mange kommer jo i nye klasser første høst, og har til og med flyttet, eller må inn til byen, eller til et annet sted når de begynner på videregående. Så de kjenner nok på et krysspress. I hvert fall var det flere som fortalte om det da. Jeg vet hvordan foreldrene mine vil at jeg skal være. Det de har sagt om hva som er lurt å gjøre i forhold til drikking, det har sikkert preget meg en god del. Jeg har på en måte med meg mammas stemme i bakhodet og hører hva hun ville sagt og ment om drikking og hva som skjer på fest. Uff, slik vil det sikkert være hele livet. Men også hvilken type venner en har mye å si. En blir jo påvirket både av venner og foreldre, men kanskje mest av foreldrene, mener da han Fredrik. Og her ser dere, her kom liksom titelen nå til det her dypdykket. Så det å bære med seg foreldrene sine råd og forventninger er absolutt noe ungdommene gjør i denne fasen. Og så var det jo også sånn i dette utvalget mitt, så var det et par av de elevene som hadde bestemt at de ikke skulle drikke, de skulle vente til de ble 18. Bare et par av dem hadde fylt 18 på det her, av de 18 jeg snakket med. Men noen hadde gjort seg noen drikkeerfaringer, og så hadde de bestemt at de skulle vente til etter 18. For de hadde gjort seg rett og slett noen dårlige erfaringer, tror jeg. Og det var ikke nødvendigvis fordi at de hjemme hadde bestemt det. Men de hadde liksom tatt sitt eget valg da. Så mønstret jeg mener jeg fant, det er at de unge lytter faktisk i stor grad til foreldrene. Mange har en åpen og ærlig kommunikasjon med foreldrene. En del holdt tilbake informasjon. For eksempel, det er ikke nødvendig å fortelle alt her. Men det var få fortellinger om løgn. Jeg prøvde å utfordre om det. Altså, lager du en helt annen versjon av festen du har vært på, eller forteller du det som skjedde? Så mitt inntrykk var at noen valgte å fortelle bare litt. Altså de regulerte litt på sine fortellinger, hva de var verdt å si noe om hjemme. Men det var få som fortalte at de måtte lyge. Og det her med løgn eller ikke, det tenker jeg også at foreldre i dag er såpass bevisst at det foregår alkoholbruk. Det er drikking også blant ungdommer som er 15, 16, 17, ikke sant? Så det er kanskje ikke så lett å lyge heller og lure foreldrene i dag. De ungdommene kjenner godt til rådene fra foreldrene. Og de var også i stor grad enige i forhold til de her rådene. Og da når jeg snakker om som foreldreråd, så er det ikke gå alene, ta vare på hverandre, drikk med måte, ringe hjem hvis behov. Et annet råd som jeg selv brukte overfor mine var til og med så spesifikk at hold deg til øl og vin, ikke sprit. Ja. Men altså, det var liten grad av uenighet og mistillit til foreldrene sine råd og grenser. De var i stor grad enige med foreldrene om at det var fornuftig å komme hjem klokka 12. Eller det var fornuftig å ta det litt rolig, sånne ting. De var opptatt av å bevare en god tone, ikke bryte avtaler, beholde deres tillit. Så det jeg nevnte i sted om at de regulerte adferden på en måte opp mot foreldrene sine grenser. De ville beholde foreldrene sin tillit, altså den ressursen som også gir dem frihet. Og de hadde med seg mamma eller pappa stemme helt inn i drikkesituasjonene. Og da
skal dere få lite 5 minutter til å summe med sidemannen. For jeg lurer på hva dere tenker, og nå har vi ikke tid til å ta, liksom, sende mikrofonen rundt etterpå, men hva synes dere i forhold til kommunikasjon rundt alkohol og alkoholbruk? Hvordan bør den helst være med ungdommer? Veldig mange av dere er jo foreldre, eller er nær til ungdommer, eller har vært det. Og stikkord her er på en måte grensesetning, det å ta egne valg, regler, innetider, eller kjøpe alkohol. Men hvordan bør man kommunisere? Ja, da får dere 5 minutter. Og fortsette diskusjonen i pausen. Jeg kommer til å gi dere flere spørsmål, der jeg vet dere har mye på hjertet og sikkert å dele. Men jeg kommer til å avslutte med et spørsmål også. Men jeg går videre. Forventninger fra venner. Og her leser jeg ikke riktig hele sitatet, jeg leser fra midten. Ofte når vi har fors eller bare er en gjeng som sitter hjemme hos noen, så blir det gjerne litt stress litt ut på kvelden for å finne en større fest. Det er jo hele poenget med forspill, at en skal finne en ordentlig fest. Man skjønner at en ikke har blitt invitert når en kommer tilbake på skolen etter helga, og de andre begynner å snakke om den artige festen som har vært, sier hun Anne. Og det er egentlig noe litt sårt i det her, fordi hun snakker jo om å bli inkludert, få invitasjon eller ikke, og det å ha venner. Altså betydning av tilhørighet og være med er selvfølgelig veldig viktig, både for ungdom og oss voksne. Jeg går videre. Om du klarer å stå imot når andre vil du skal være med på fest og drikke, avhenger av selvtillit og hvilke venner en har. Men en merker fort at en liksom sitter på utsiden. Man har jo ikke lyst til å bli oppfattet som helt moral heller. Jeg har aldri blitt utsatt for drikkepress. Jeg ville først prøvd å forklare hvorfor jeg ikke ville drikke i stedet for å si bare nei hele tiden, sier han Jakob. Ja, jeg har kjent på drikkepress, men takler det bra, og jeg klarer å stå opp for det jeg mener. Men jeg har noen gang følt meg kjedelig siden jeg ikke har drukket så mye, og dette har ført til at jeg kanskje har drukket mer enn jeg egentlig ville, sier Olise. De drikker for å ikke kjenne seg utenfor, kjedelig, moralsk, prippen. Og litt interessant er det jo det han Jakob sier. Han syns de som ikke drikker skylder de andre en forklaring på hvorfor. Fortsatt i forhold til det her med press, som var da spørsmålet. Ja, det har jeg. Det er ikke en god følelse. Jeg sto opp for meg selv og sa nei. Jeg tror jeg sa, jeg respekterer at dere drikker, og da må dere respektere at jeg ikke drikker. Jeg svarte slik fordi jeg kan ha det veldig artig selv om jeg ikke drikker, sier han Sivert. Jeg har heller ikke blitt utsatt for drikkepress, men merker at det er en viss forventning til at alle skal drikke og dra på fest. For meg så er det en blanding av mitt valg og påvirkning hjemmefra. Men mine venner respekterer det, så det har aldri vært et problem, sier han Vetle. Jeg har absolutt ikke opplevd drikkepress selv, men jeg tror nok at noen av mine venner har opplevd det. Særlig når det er en stor fest, en bursdag eller noe, og det er drikkeleker og sånn. Da tror jeg det er ganske vanskelig å fortsette å drikke solo. Særlig for de som ikke har så høy selvtillit. Altså, de andre har kanskje opplevd drikkepress, men ikke jeg, sier noen da. Og det var flere som snakket om de andre. Og i forhold til det med drikkeleker, så må jeg bare fortelle en liten digresjon da. Vi er så heldige at vi samarbeider med et sånn rusforebyggende prosjekt som er på UiT, Tromsø. Et prosjekt som heter Ansvarsfull, med stor F-U-L-L. Type litt i samme gata hvis noen har hørt om Lykkepromille-prosjektet. Det er for å
på en måte prøve å jobbe for rusforebygging, på, altså at ungdom skal, nye studenter skal ha en fin fadder, en fadderperiode for eksempel, som ikke er preget av så mye fyll. Og så har de nettopp gjort sånne fokusgruppeintervju der vi fikk være observatør. Og når det gjelder drikkeleker, så lærte vi en del. Jeg visste at det fantes, men altså ferske studenter på universitetet som kommer i faddergruppen, der fadderne kanskje vet ikke hva de skal finne på med de her fadderbarna. Og det enkleste er jo å arrangere et fors. Og der er det drikkeleker veldig ofte. Og det som vi erfarte da, det er at de lekene har veldig sånn seksuell karakter, nærmest pornografisk. Altså at man utfordrer hverandre på hva har du gjort, og har du vært med på, og så videre. Og veldig mange når de er blitt full, de deler jo veldig mye, og antageligvis alt for mye. Så det her, de som jobber med studentforebygging, de kjente godt til det her. Men for å si det sånn, så ble jeg lettere sjokket over at det var såpass vanlig. Nesten alle vi møtte hadde vært med på det her. Og noen kunne få, sa da, ja, men i min faddergruppe så fikk vi faktisk lov å drikke solo eller noe som ikke var alkohol. Men det er et eller annet med at, ja. Hvis det er drikkepress noen gang, så tror jeg det i hvert fall er det når det er drikkeleker. Og problemet med det her var jo også at mange deler så mye at de liksom blir vanskelig å face sine medstudenter. Altså i en sosial setting der det er masse nye folk, man jobber hardt for å få nye venner, så har du plutselig delt ting som er vanskelig å face da i edru tilstand. Og de fadderperiodene, dere vet jo, det er fuktig, altså det er veldig mye alkohol der. Men i det her materialet, så det å bli inn, det er fan av mønster knyttet til påvirkning fra venner. Det å bli invitert på fest, det er viktig selvfølgelig. For å være sosialt vellykka. Det foregår et sosialt spill i forkant av en fest, om en skal drikke eller ikke, hvor mye som skal drikkes, og hvor det her skjer. Ja. Altså en måte å finne ut om vennene dine skal drikke til helga, var for eksempel, er du gira? Er du gira til helga? Det var et sånt spørsmål som målte og altså fortalte da om, skal vi drikke mye til helga, eller skal vi finne oss en fest? Nå er det jo viktig å si at ungdom i dag, det er jo ikke sånn at de her ungdommene jeg møtte, de hadde jo selvfølgelig veldig rolige kvelder også. Så vi vet jo at ungdom møtes og ser på film eller serier uten alkohol. Så det var ikke sånn at det... Men det foregår et spill i forkant til eventuelle sånne drikkesituasjoner. Så fant jeg flere tydelige ideal blant ungdommene. Det å bestemme selv, ta egne valg omkring alkohol. Og la seg styre av vennene, altså falle for et drikkepress, det ble oppfattet som et svakhetstegn. Det er liksom de andre. Jeg tror nok de kan oppleve drikkepress, men jeg bestemmer selv. Og det å være tolerant og liberal i forhold til sine valg, det var også, eller andre sine valg. Det var flere som sa, jeg er opptatt av, min vennegjeng, så er alle invitert, også de som ikke drikker. Så de ville være inkluderende og raus. Og det å ikke drikke blir i hvert fall tilsynelatende respektert. Men, så var det en som sa, alle sier det er ikke noe drikkepress, men det er det. De vil bare ikke inndrømme det. Når en sjelden har lyst til å drikke på fest, sånn som meg, da merker en fort at en ikke blir invitert til alle festene. De andre synes sikkert vi er veldig kjedelige å ha med. Så det var litt sånn motsetning mellom den offisielle, det de sa og fortalte i det intervjuet, at
Jo, min gjeng er veldig raus, og vi inviterer alle. Men de som valgte å ikke drikke, eller hadde gjort seg noen dårlige opplevelser på de første festene, de opplevde jo å bli ekskludert sånn gradvis etter hvert. Siste tema som jeg skal si litt om til jeg blir brutt av. Får bare, ja. Utfordringer i kommunikasjon og samhandlinger mellom foreldre og ungdom når det gjelder alkoholbruk. Nå skal jeg bare drodle litt på en måte. Altså, den norske drikkekulturen, vi hørte en god del om den i forrige innlegg, den er veldig sammensatt. Folk bruker alkohol på forskjellige måter, men vi har en liberal drikkekultur. Altså, beruselse er forventet og akseptert. Og vi vet også det foregår ganske mye overskjenking på utesteder. Så det er sitatet, i Norge drikker vi i helgen og til fest, gjerne uten mat og ofte litt for mye. Det sier jo sitt. Og det er, selv om det er et litt gammelt sitat, så tror jeg nok det stemmer. Og det her, jeg fortalte fra Universitetet Ansvarsfull, de intervjuene der. Der var det flere østlendinger som møtte til intervju. Det var til sammen møtte vi 16, tror jeg, på to ulike. Og det var flere, det var dominert av folk som ikke var nordlendinger. Og det de fortalte om, alle, det var at den myten om nordlendingen som drikker mye, de hadde egentlig ikke trodd noe på det, men etter fadderperioden så hadde de sett at jøss, det stemmer. Så det var flere som sa, jeg er rett og slett sjokka. Og de var på en måte overrasket over hvor mye penger noen studenter hadde brukt på fadderperioden. Ungdom tilbringer mye mer tid hjemme og har nye digitale vaner. Altså, vi vet det er en endring i relasjon ungdom-foreldre. Det er tettere relasjon, altså foreldrene i dag, vi kjenner til hverdagslivet til ungdommene, både deres venner og foreldrene til barnas venner. Og dette er basert på ungdata. Og ungdom er veldig stor, 80% av ungdom i Norge er fornøyd med egne foreldre. Så vi kan kalle liksom relasjon, ikke for alle vel å merke, da, men stort sett så er det en positiv relasjon. Og så har oppdragerstilen kanskje endret seg. Vi stimulerer i dag til selvstendighet, uavhengighet, demokratiske verdier, medbestemmelse. Og det her fører kan hende til, altså den endringen i relasjon ungdom-foreldre, den fører også til at vi kanskje kommuniserer og samhandler rundt alkohol på en ny måte. Vi på den ene siden, foreldregenerasjonen drikker mer enn før, og så har vi ungdom som generelt drikker mindre enn tidligere, i hvert fall 15-20 år tilbake. Men foreldrene, særlig i gruppe med høy utdanning og inntekt, så er det økende forbruk, der har kurven gått sånn. Tenåringer og voksne barn deltar ofte i sosiale lag blant voksne, hvor det drikkes alkohol. For eksempel i middagsselskap, ferier. Og nå snakker jeg om de som er bidd 18. Det i hvert fall mener jeg, det er, altså nå har jeg flyttet meg litt fra mitt materiale, så det her er mer problematisering og tanker. Men jeg lurer på om før, når jeg var ung, så var det litt kleint å drikke med egne foreldre, men nå er det blitt mer og mer naturlig. Kan hende. Foreldre har blitt mer liberale til eget alkoholbruk, samtidig som de har strengere grenser i forhold til tenåringene sine. Det er en hypotese som han Øystein Henriksen har kommet med. Så hopper jeg over det her, og så er jeg snart ferdig. Kjent stil. Altså, tidligere forskning. Ungdom som har tydelige grenser hjemme, de drikker mindre. Og ungdom som får lov å drikke av foreldrene, drikker mer. Det vet vi fra mange år tilbake, og forskning som er gjort på dette området.
Det som är nytt i den här lilla forskningsstudien, det är på måte att en öppen dialog mellan föräldrar och ungdom bidrar i första omgång till bevisstgöring omkring alkoholbruken till ungdom. Alltså dialogen hemma gör att de kanske dricker på en mer reflekterat måte. Ungdomen god relation, öppen dialog och gjensidig tillit till föräldrarna, lytter i stor grad till föräldrarnas sina råd. De tar med sig mamma eller pappas stämmen helt in på festen. Och så kan det då göra att de också har en tendens till att dricka.